Mål! Velkommen i mål. Her skal dere overnatte. Bruk resten av kvelden på å bygge opp en hyggelig camp. Det blir ikke å spille Sims. Ja. Ok. Yes. Stanger, eller hoved. Stanger skal stå inni her. Så skal man tre på innerteltet, og så den utenfor. Vi må ha innerteltet først, må vi ikke. Må vi ta toppen, for det der er ikke toppen. Kan du ta den ned? Nei, vi må ta denne her først. Ta den bare ned der du kom fra. Det må være bein, eller så. Åh, fast en tid! Sånn. Ta hvert sitt hjørne! Hva er det han gjør? La meg være. Okay. Jeg har prøvd å gi noen beskjed. Ja, prøv å sette ned her. Nei, vi må gjøre det, og vi må gjøre det. Akkurat der og da er jeg bare så trøtt og sliten. Og på et tidspunkt vurderte jeg meg å bare legge meg ned inn igjen, og så rulle meg ut i laben og sovne sånn. Sånn! Se, voilà! Sånn! Den er jo litt løs, men man sitter på den da. Sitter den inn. Det er en bæsj over en stokk, hvertfall. Ja, Simma kan gjøre det. Doen er klar. Ja, da kan jeg kanskje bæsje snart. Hva er det her? Aner ikke. Jeg tror de lå med soveposen eller noe, husker ikke. Seriøst, hvorfor det er kaldt? Hallo. Ja, jeg skjønner det. Nå tror jeg skjønte kanskje hva det var. Hva da? Kanskje å feste øverst der. Nei. Det var sånn. På den, og feste det i de festene. Øverst. Ja, det var synd, for lavvoen er jo satt opp. Er det det? Er du sikker? Ja, for da kan det jo henge seg her. Hvis den henger øverst i lavvoen, så kan det jo henge den. Oh my god! Ja. Lykke til mot henne. Ja, da får vi klare oss uten det der. Ja, hjelp meg da. Nei, ikke bare med hvordan funker. Hæ? Det er pølser og lumpe inni her, men jeg vet ikke hvordan jeg åpner den. Ja, det går. Kanskje du drar den? Jeg vil ikke ødelegge hele dritten, eller? Hva i alle? Isabel, vet du? Ja, den går bra. Er du seriøy? Jeg har lyst til å gråte akkurat nå. Nei, du ødelade! Jeg trodde de gikk opp. Dette primus-greia var helt nytt for meg. Og så var det et stativ som man skulle bygge. Det har vi bare suttet opp utfor teltet, men vi vet ikke helt hva det er til. Så vi laget mat under det, men det står egentlig bare der.